Ja,
jeg er på dekk 3. Jeg skal på et hjemmebesøk, hvis man kan kalle det på hurtigruta. Nummer 301 skal jeg banke på oss nå. Og som dere ser, der står det en lapp. Og det står, ups, ikke forstyrr, katt på lugaren. Hei, takk. Hei, takk. Jeg hørte rykter om at det var noen som hadde med seg katten på hurtigruta. Og Ingjerd, hvordan er det å ha med seg et dyr på en lang hurtigruteferd? Det går veldig bra. Det gjør det. Men vi må ha en spesiell lugar. Vi må bestille lugar lang tid i forveien. Og så må hun få tid og fred til å vende seg til det. Jeg snur meg litt sånn engstelig mot døra, jeg. For hvis den døra nå ikke hadde vært forsvarlig lukket av en Arne, men hadde stått ganske på vid vegg, hva tror du hadde skjedd da, Inger? Da hadde det tatt 2 sekunder, og så hadde de hatt en ordentlig kjepskatt. Men der, du får komme fram, det er jo trangt da, på en lugar på hurtigruta, selv om det er romslig nok å få besøk. Har dere hatt uheld med katt på hurtigruta? Overhovedet ikke. Det har gått helt fint, ja. Ja, det er sjeldent vi har så fint besøk som dette her. Og det ser vi frem til neste gang. Men du holder ekstra hardt på katta som heter Susi, stemmer ikke? Susi, ja. Ikke bare fordi at du er engstelig for den skal bli borte, men det er en engstelig katt. Hva har skjedd med den? Det er en omplasseringskatt som vi har fått fra dyrebeskyttelsen i Bergen. Født på gaten, omplassert 2 ganger, stakkars. Så hun er veldig forsiktig av seg. Men det er blitt veldig tillitsfull overfor oss, men veldig skeptisk overfor fremmede. Er det sånn at hun synes det er litt plagsomt hvis jeg klapper av litt her, eller? Nei, det tror jeg går på. Gjemmer hodet sitt litt trygt ned i armkroken på mors. Jeg vet ikke om dere hadde hatt, eller hadde tenkt å fortelle det, men Arne, dere har egentlig med dere 2 katter. Ja, vi har egentlig det. Den andre katten er i trygg forvaring oppe i en pappeske. Ja, det er jo faktisk en urne da, og den forrige katten vi hadde, som heter Dyveke Rasmussen. Ja. Og Dyveke Rasmussen er død? Han er død, ja. Men for å likevel lov å være med på denne hurtigruteferden, ja, hvorfor det? Vi skulle gitt noen den gesten at hun fikk være med, slik at vi får begrave henne i rolig og grei omstendigheter i vikslet jord på Minland. Ja. Unnskyld at jeg ler, men det var dere som begynte å le. Det var en gammel katt som døde, og sånn er den historien trist, men den hadde hatt et godt liv, og nå skal den få altså bli stett til hvile på hyttetomta deres. For Inger og Arne, dere er egentlig på en hyttetur, dere? Ja, det er vi. Vi er på vei til hytten, på Heggeland. Bruker hurtigruta når dere skal på hytta? Fra Bergen til? Sandnessjøen. Hytten ligger litt sør på Sandnessjøen. Vi må kjøre til Kjøtta, ta ferge over til Minland, og så har vi en liten holme med en liten hytte på. Er det sånn at i natt, hvis jeg da er våken, for nå er det jo lys nok, og ser ut, så kan jeg da se hytta deres? Det er mulig. Med det utstyret jeg har nå, så er det fullt mulig, ja. Ja. Det er helt klart, ja. Hvordan er det å bruke hurtigruta på vei til hytta da? Nei, det er veldig avslappende og fint. Det er helt topp. Ja, jeg må si det. Ja. Og så har dere med dere bil. Og den fikk også litt oppmerksomhet i dag. Ja, den sto jo på kajen i Trondheim da, fordi at de skulle få inn noen andre biler som sannsynlig skulle lenger opp. Ja. Så det var litt sånn locomotion her. Men det gikk fint. Det passet fint, for da kunne vi få inn matvarene våre vi hadde kjøpt i Trondheim og få de på plass. Så det var helt greit. Men da ble dere oppringt av naboen som er litt bekymret. Var det ikke sånn? Det er riktig. Jeg ble oppringt av en venn av meg som lurte på om vi skulle gå av i Trondheim og var litt bekymret for det da. Men det var full kontroll på det. Så det ja. Han hadde sett bilen på TV og lurt på hva som skjedde. Ja. Susi, jeg håper at du kommer deg trygt i land. Blir det da puttet i et bur? Ja, det blir han. Det er ganske strenge regler på det, så når vi bærer henne frem og tilbake så er det en bur. Ja. Håper dere får en fin hyttetur og en fin sommer, for nå begynner den lange sommeren deres. Ja. Under den evige sola? Ja. Og som vi kjenner nå, så er temperaturen begynt å gå oppover, og det er fordi at vi kommer til sommerlandet Nord-Norge. God tur alle sammen. Alle tusen tre. Tusen takk. Eller skal vi si 4? Det blir på en måte det. 4. En litt støvet. Ja.
Jo.